Vi mange som holder fartsgrensen. Faktisk de aller fleste av oss. Som gjør en liten innsats for at alle kan være trygge. Bare ved å ikke kjøre fortere enn vi skal. Bil for bil. Sjåfør for sjåfør. Gjør vi det mindre farlig for alle. Men det fortsatt noen som mangler på den riktige siden av fartsgrensen. De som tror at bare 10 over 80-sone ikke så farlig. Men det kan være nettopp de 10 over som gjør at du ikke rekker å stoppe. Hvis du plutselig må. Jo flere som holder riktig fart, jo tryggere blir veiene våre. Så hold fartsgrensen. For oss alle.